I kveld ble det bomstopp for lokaltoget mellom Jaren og Oslo. En stein kilte seg nemlig inn mellom toget og skinnegangen. NSB sier det ikke var farlig for passasjerene. Tidligere i dag ble det oppdaget stein på den samme skinnegangen, og Jernbaneverket frykter det er sabotasje og har meldt saken til politiet.